Nå har vi kommet til en ny viktig kommentar når det gjelder alternative notasjoner. Anta nå at vi har en følge, la oss si vi har en geometrisk følge, hvor vi ganger med 2 hver gang. Så anta at vi starter med 1, deretter får vi 2, deretter får vi 4, deretter får vi 8, deretter får vi 16, og så videre. Og sånn som vi har gjort det, så tenker vi at her er A1, her er A2, A3, A4, A5, og her er A i ite ledd. En geometrisk følge er definert rekursivt ved at vi starter med A1, og det var da lik 1, ikke sant? Og så har vi A i pluss 1 er da lik kvotienten K gange A1. Hvor da i er lik 1, 2, 3 og så videre. Og i den settingen her så har vi også et eksplisitt uttrykk for det it-leddet. Det er da a i i er da lik k opphøyd i i minus 1 gange a1. Så dette her er jo da for i er lik 1, 2 og så videre oppover. Så vi har et eksplisitt uttrykk for det it-leddet. Deretter så har vi også et uttrykk for de n første ledda, summen av de n første ledda. Så hvis vi har for eksempel 5 her, så skal vi summere 1, 2, 4, 8 og 16 for eksempel. Det er da summen av en geometrisk følge, som er da gitt ved i er lik 1 til n. Sånn, så n er da indeksen for hvor mange vi summerer, og i er indeksen på et spesifikt element i følga. Så dette her er da ai, er da gitt ved. Skriv gjerne den summen her først, sånn som hvis vi setter inn for ai her nå, så får vi da k opphøyd i minus 1 gange a. Og det går an å vise da at summen her er gitt som følger k i nt minus 1 delt på k minus 1. Så dette her er jo da et resultat som vi har bevist i kompendiumet. Så dette her er da notasjon som vi har valgt å bruke i kompendiumet. Men som jeg tidligere nevnt, følger og rekker har svært mange forskjellige konvensjoner. Vi har tidligere sett at vi kan bytte ut i-indeksen med en n-indeks, liten n-indeks, og da bytter vi gjerne sum-indeksen med en stor n. Så det var jo også en litt kompliserende faktor, at vi kan plutselig bytte på disse symbolene. En annen ting vi kan gjøre er følgende. La oss nå skrive si at vi skriver opp igjen denne følgen her på høyre siden. Men hvorfor er det sånn at vi starter med 1? Kan vi ikke si at det er det nullte leddet i stedet for det første leddet? Mange liker å starte summen med nullte ledd. Og det er fordi at det kan representere en initiell situasjon, startsituasjon, altså ved tiden 0 for eksempel. Så vi kan i stedet for å kalle det for A1, så kan vi si at 1 er A0, A1, A2, A3, A4, og så videre, og så har vi da AI her. Ok?
Så legg merke til nå at vi har startet å telle. Vi tar med, altså med det nullte leddet. Det første leddet kaller vi det for det nullte leddet. I stedet for det med A1 her, som er på en måte at vi har kalt det første leddet for det første leddet. Denne notasjonen her dukker ofte opp, og hvis man slår opp på Wikipedia, så er det faktisk A1-nullte man bruker. Ok, la oss se litt på hvordan formlene da blir. Ja, hvis vi skal ha den rekursive definisjonen nå, så står det jo A1-nullte er lik 1 her. Så blir det A0 skal være lik 1, sant? Og hvis vi nå begynner å starte og telle fra 0, så vil vi ikke være AI pluss 1, men det vil være AI. Men når vi da ser tilbake et steg, så er det AI minus 1. Så skal vi da gange med K foran her. Sånn. Hvorfor setter vi minus 1 her? Jo, fordi at vi skal jo ha I, skal starte fra 1, 2, 3 og så videre. Og når vi nå setter inn 1 her, så får vi A i nullte i stedet for. Og det er akkurat det vi da skal ha for at følgene skal kunne starte. Så da vil den rekursive definisjonen se slik ut. Hvis vi nå går til det ite leddet nå, så vil det også skje noe her. Hvis vi nå ser på det AI, så får vi den eksplisitt situasjonen her. Siden det står I minus 1 her nå, men når vi nå skal starte med å telle fra 0, så får vi K opphøyd i IT i stedet for. Gange A1. Gange A0, mener jeg, selvfølgelig. Og nå kan I gå fra 0, 1, 2 og så videre. Så når vi nå setter inn I lik 0 nå, så forsvinner det leddet, og da har vi A0 er lik A0. Setter vi nå 1 her nå, så får vi A1t gange K er A0. Og det er da korrekt definisjon. Så her ser vi da at definisjonene er ikke helt like, avhengig av startpunktet vår. Hvordan vil da summen se ut? Sn er lik. Vel, vi skal da ikke starte med å summere fra 1, men vi skal starte å summere fra 0. Men husk, n representerer de n første ledda. Så vil det med 0. Så hvis de sier 5 her nå, så er det 0, 1, 2, 3, 4. Da har de summert 5 ledd, fordi 0 telles jo med. Så her skal det ikke være summeres opp til n, men til n minus 1. Og så skal vi da sette inn de IT-leddet, så det blir K oppi de IT gange A0. Og summen er den samme. Så det er da K i NT minus 1 deler på K minus 1. For vi summerer jo tross alt de samme n første tallene. Men formlene inni summetegnet her er forskjellige. Og dette her er en kompliserende faktor hvis man da går og ser på forskjellige lærebøker, så har man forskjellig praksis. Dessverre, sånn er det, men lurt å ha sett en gang, slik at man er i hvert fall klar over det.